Ok, så vi hadde 3, 2, 1. Altså det som jeg tok de gruppene var hos, det som er, for å oppsummere litt her, alle de spørsmålene handler om Newtons første lov, og handler en god del om den forståelsen av at selv om en gjenstand står i ro, så virker det, så kan det virke krefter på det. Og på jordas overflate så vil det virke krefter på det, for det vil alltid virke en gravitasjonskraft. Og da, hvis den står i ro, så må det virke en motkraft for at summen av kreftene skal være null. Så det er fort gjort å tenke at fordi at en gjenstand står i ro, så virker det ikke krefter på den, men det gjør det. Så for at det ikke skulle virke noen krefter på det, så må dere tenke et sted i verdensrommet som er langt, enormt, altså vanvittig langt fra alt, hvor vi tenker at den blir ikke påvirka av noe som helst, gravitasjon fra noen som helst til stjerne eller noe sånt. Altså tilnærma ikke påvirka, og da vil dere kunne ha en faktisk ha null krefter på gjenstanden. Men er dere på jorda, så er dere i nærheten av en tung gjenstand, og da har dere en gravitasjonskraft. Så på 3-2-A-1 så fikk jeg spørsmål om vi skulle tegne bevegelsen. Hvordan tegner vi bevegelse? Ja. Sånn som du tegnet den i stavet, var jo A. Boks og pil opp og pil ned, og G nede og N opp. Ja, altså nå, hva du sa, boks? Boksen, og skal det være piler fra boksen eller fra bakken, og så opp, og så skal det være N der. Så skal du ha i boksen og ned en pil og en G. Ja, og så passer dere på at dere tegner dem like lange. Altså vi bruker på tegninga, så prøver vi å få med mest mulig informasjon. Så hvis dere har to krefter som er like lange, tegn vektorer som er like lange. Så det var en kasse på et gulv, og egentlig er det det samme på curlingstein. Det blir samme tegning. Det er ingen friksjonskraft, så den bare glir på isen. Da er det bare de to kreftene. I morgen så skal vi se litt med friksjonskraft, hvordan det blir. 3-2-2, hva skal til for at... Ja. På den B-en der, så skal du vel også ha inn en F til høyre? Altså hvis du har en F til høyre, hvis jeg nå tegner feil da. Hvis jeg tegner en G sånn. Men det er et bra spørsmål, for at det illustrerer egentlig, det blir en sånn videre grubling på Newtons første lov. Hvis jeg tegner en F til høyre, og du tenker for at den beveger seg mot høyre, ikke sant? Hvordan blir nå summen av kreftene? Vi har N pluss G, det med null. Det er null. Det er en vektor null. Så N og G nuller hverandre ut. Så det som gjenstår, du står igjen med en kraft F mot høyre. Og hvis du da har ei... Da er ikke summen av kreftene, så hvis jeg tar summen av de tre kreftene, det blir ikke null. For at de to er null, og F er ikke null. Så summen av de tre blir ikke null. Og da er du utenfor Newtons første lov. Og Newtons første lov sa at hvis du har konstant fart, så er du nødt til å ha summen av kreftene til å være null. Så det blir ikke rett. Og det er egentlig, altså da kommer vi bort til Newtons andre lov, og Newtons andre lov sier at hvis summen av kreftene ikke er null, så vil du få en akselerasjon. Så det, hvis du tegner, hvis du kan godt ha en gjenstand, du kan godt ha et tilfelle sånn som den tegninga som jeg gjorde nå, men da vil du få en akselerasjon, du vil ikke få en konstant fart. Så for eksempel en bil som akselererer, det vil se sånn her ut hvis vi ikke tenker friksjonskraften. Da vil motoren skape en kraft fremover, og det vil skape den akselerasjonen.